Dette er Danmarksplass, et av Norges mest trafikerte kryss. I løpet av kun 40 år har luftkvaliteten i byer og tettsteder endret seg drastisk. Økende trafikk, biler, busser, cruiseskip, båter bidrar til giftlokket over Bergen. Og Danmarksplass er et av de mest utsatte stedene i området. Da vil det bli dårlig luft på Danmarksplass på grunn av man har all biltrafikken som går gjennom hele Bergensdalen. Men også skip og vedfyring også har mye å si for hvorfor det blir dårlig luft i Bergen. Det har vært mye dårlig luft opp gjennom tida i Bergen, så det er ikke noe nytt som har skjedd nå, men det har kanskje blitt litt mer fokus på det på grunn av klimaproblemer og helsa til folk. Vindstille og den tunge kalde vinterluften er det som påvirker byluften mest. Så en kald vinter kan rett og slett gjøre luften farlig. Sånn som det er nå, så er det jo sånn at Bergen kommune og byrådet anbefaler folk med oss å være hjemme på dager med høy luftforurensning. Vi tenker det bør være motsatt de dagene når det er så ille at astmatikere må holde seg inne. Så må heller bilene som ikke må ut parkeres i garasjen.